Takk, president. Stortingsmelding 7 om tilsyn, statens tilsyn med hjemmel i særlov er kanskje ikke den store kioskvelteren, men er allikevel en viktig lov, fordi den legger rammene for arbeidsdelingen mellom kommunenivået i Norge og statsnivået. Vi skal altså ha en gjennomgang av reglene som gir staten særgrunnlag for å føre tilsyn med kommunene. En slik gjennomgang ba Stortinget om at regjeringen skulle foreta da man i denne sal i 2006 vedtok et nytt kapittel 10a i kommuneloven, hvor man satte inn en ny hovedbestemmelse for tilsyn. Lovteknisk var det et fornuftig grep, fordi med en slik fellesbestemmelse knyttet til saksbehandling og klageadgang, sanksjonsmulighet og så videre, så får man altså en praksis som er mer ensartet og dermed også mer forutsigelig for brukerne av loven. Et viktig prinsipp for tilsynet er at det skal baseres på kommunelovens paragraf 60b, og det vil si at tilsyn først og fremst skal gå ut på å følge med i om kommunene, eventuelt fylkeskommune, holder seg innenfor rammen av norsk lov, det man også kaller lovlighetskontrollen. Heretter, vil jeg bruke kommune som fellesbegrep for fylkeskommune og kommune. Ideen er at når bare kommunene har en rimelig lojal forståelse av lovbestemmelsene som gir dem myndighet til å treffe beslutninger, så kan de utøve et lokalt skjønn og gjennomføre lokale prioriteringer. Statlig tilsyn er en del av styringen av kommunesektoren, men den må altså ta utgangspunkt i at kommunene er selvstendige rettssubjekter og underlagt et eget folkevalgt nivå. Rammestyring, ikke detaljstyring, må prege forholdet mellom stat og kommune, hvis vi med alvor skal si at vi har et lokalt selvstyre. Tilsynsordninger kan derfor ikke være en nødbremse for statlige eller sentrale myndigheter til å overprøve lokale skjønn. Da får man holde seg til rammene for lovbestemmelsene. Etter denne fornuftige lovendringen i 2006 så gjenstod det altså 14 særlover med egne tilsynsbestemmelser som Stortinget ville ha en gjennomgang av. Og det er det som ligger i Stortingsmelding 7. Det er altså da bestemmelsene i for eksempel lov om sosiale tjenester i arbeids- og velferdsforvaltningen. Det gjelder kommunehelsetjenesteloven. Det gjelder introduksjonsordning og norskopplæring for nyankomne. Det gjelder barnevernloven, den nye loven om krisesentertilbud, havne- og farvannsloven, som akkurat har trådt i kraft, brann- og eksplosjonsvern, lov om kommunal beredskapsplikt, sivile beskyttelsestiltak og sivilforsvaret. Det gjelder forurensningsloven, barnehageloven og i noen grad opplæringsloven. Det enkelte sektordepartement har gjennomgått og vurdert sine særlover, og arbeidet har vært koordinert av Kommunal- og regionaldepartementet, og man har benyttet en ROS-analyse. For innvidde er det en risiko- og sårbarhetsanalyse. En slik risiko- og sårbarhetsanalyse skal avdekke hvilke områder det er grunn til å vie særlig oppmerksomhet, og hvor det er nødvendig å sette inn tiltak som kan minske sårbarhet og risiko. Deretter gjenstår det å vurdere hvilke virkemidler som er mest hensiktsmessige. Valg av virkemiddel beror på en vurdering av hvor effektivt de fremmer formålet for aktiviteten og den totale kostnad for virksomheten. En viktig eksersis er å forestille seg hva som ville skjedd hvis det ikke hadde vært gjennomført tilsyn på de aktuelle områdene. I tillegg til lovgrunnlaget, som jo kan sies å være en juridisk skrivebordsøvelse, er det et poeng å forestille seg det samlede risikobildet ved virksomheten ute i kommunene i all sin hverdagslighet. Det er også et moment hvorvidt tilsynet, som i sin natur er en etterkontroll, passer inn og sammen med andre kvalitetsstyringssystemer eller andre supplerende kontrolltiltak på området. Rent praktisk kan også omfang og prioriteringen av tilsynet fra fylkesmannens side justeres i forhold til om kommunen selv har utviklet former for egentilsyn og etterkontroll.
Ved behandlingen av kommunelovens paragraf 60d i sin tid ble det gitt hjemmel for at de ulike tilsyn kunne pålegge kommunene å rette forhold som var i strid med loven, men man valgte å avstå fra andre negative sanksjoner, som for eksempel tvangsmulkt. Komiteen ønsker ikke å endre dette prinsipp i kommuneloven, men det kan foreligge forhold hvor det fortsatt ligger strengere sanksjonsmuligheter og bør gjøre det i særlovene. Det bør bemerkes at reglene om pålegg bygger på en forutsetning om at kommunene følger opp disse og retter forholdet. Det følger av at pålegg som altså ikke skal kunne gis ved andre tilfeller enn lovbrudd, at kommunene selv ønsker å opptre lovlydig og få justert sin opptreden i samsvar med loven. Ved gjennomgangen av særlovshjemlene har man oppnådd å avgrense statlig tilsyn til områder hvor tilsyn er nødvendig og hensiktsmessig, og definere nærmere hva som er gjenstand for tilsyn. I meldingen redegjøres detaljert for de endringene i form av konkrete tilpasninger og endringer i særlovgivningen for å få dem til å harmonere bedre med kommunelovens kapittel 10a. Det er lagt til grunn særlovenes tilsynsbestemmelser skilles ut fra andre bestemmelser om fordeling av myndighet, oppgaver og annen veiledning. Sekkebestemmelser av typen departementet fører tilsyn med denne lov unngås. Man vil sterkere understreke hvilket område man konkret skal ha tilsynet rettet inn mot. Gjennom en henvisning fra særlovene til kommunelovens tilsynsbestemmelser er det også en egnet måte å understreke at kapitlets generelle bestemmelser gjelder også her. Det er rett og slett god lovgivningsteknikk. Det vil også i særlovene fremgå at kommuneloven som gir staten tilsyn med kommunene kun skal rettes mot en kommune i egenskap av å være kommune, de såkalte kommunepliktene, og da er det begrenset til lovlighetskontroll, og adskilt fra de områdene hvor kommunen opptrer som aktør, det vil si forvaltningsrettslig forstand, det å være en privat part. Det er også verdt å merke seg at det fra Kommunaldepartementets side er lagt opp til en tilbakeholdenhet når det gjelder å utforme tilsynsbestemmelsene som en pliktregel, men heller som en kompetanseregel. Det vil si at fylkesmennene gir større spillerom til å rette tilsynet mot den mer krevende og risikobetonte delen av kommunal virksomhet. Komiteens medlemmer vil sikkert supplere fremstillingen på vegne av sine partier, men jeg vil som saksordfører understreke at komiteen i det vesentlige er samlet i sitt syn på meldingen. Komiteen bekrefter prinsippet fra Odelstingsproposisjon 97 for 2005-2006 som ledet frem til den generelle tilsynsbestemmelsen i kommuneloven, og som følger samme grense mellom det domstolene kan overprøve av forvaltningsvedtak i forhold til det man må respektere er truffet beslutning om lokalt. Etter dette prinsippet skal ikke tilsynet ha kompetanse til å tilsidesette forvaltningens skjønn, bortsett fra når det foreligger myndighetsmisbruk. Det vil altså si usaklig forskjellsbehandling, utenforliggende hensyn, åpenbart urimelig resultat eller uforholdsmessig inngrep. I valget mellom de to foreslåtte standardformuleringer i senere særlover har komiteen samlet seg om at man ønsker at det skal skrives inn i den aktuelle lovbestemmelse at tilsynet kun dreier seg om lovlighetshensyn, nettopp for å skape den best mulige klarhet for brukerne av loven. Når det gjelder en vesentlig problemstilling, har komiteen delt seg i et flertall og et mindretall. Under høringen reiste Kommunenes Sentralforbund spørsmål om behovet for en uavhengig tvisteordningsløsning for tvister som kan oppstå mellom stat og kommune. Problemstillingen er aktuell ved statlig tilsyn, men slett ikke begrenset til dette. Flertallet avviser ikke at dette kan være en problemstilling som er interessant å forfølge, men ønsker ikke noe vedtak om dette i dag, og viser til at saken kan tas opp av KS overfor staten på en måte som KS finner hensiktsmessig. På vegne av mindretallet vil jeg utdype problemstillingen uavhengig tvisteløsningsorgan mellom stat og kommune. Det foreligger nemlig en rapport om tvisteløsningsordninger mellom stat og kommune, utarbeidet bl.a. av professor Smith, som sier at Norge ikke har oppfylt sine konvensjonelle plikter til å etablere et uavhengig tvisteløsningsorgan. Norge har underskrevet Europarådkonvensjonen, som i artikkel 11 i charteret for lokalt selvstyre krever at statene skal gi lokalforvaltningen muligheter til å få prøvet eventuell uenighet med staten i et organ som ikke er undergitt statlig instruks og derfor kan opptre uavhengig. Fremskrittspartiet, Kristelig Folkeparti og Høyre fremsetter på denne bakgrunn forslag om at regjeringen gir Stortinget en vurdering av om Norge gir kommunene den rettsstilling som følger av den forpliktelse som vi har påtatt oss ved å tiltre Europarådkonvensjonen.